i sommer la seg forlyste av en 81 år gammel skuespiller. Elsa Lystad i gang med prøvene på sommershowet Mitt liv som Elsa. Det en sangkavalkade over det begivenhetsrike livet hennes. Folkekjære Elsa Lystad lørdagsgjesten denne uken. Her vi. Og nå skal vi bare... Ja, du, vi går inn. Det er der vi skal begynne, der du begynte forordentlig. Ja, det var der vi begynte, hver gang du tar av skoene. Ja, hver gang du tar av skoene, så medier alt det kjent skjønt. Hun øser av sin musikalske minnebok. Elsa Lystad har vært folkeeie i mange år. Og i sommer skal 81-åringen til Tjøme sammen med kapellmester Petter Anton Næss med forestillingen «Mitt liv som Elsa». Jeg kaller det for filmruller. Jeg har noen sånne filmruller inni altså min erindring. Det synes jeg berikende, at jeg i stand til å gå inn og så mange mennesker som jeg har mistet etter hvert. Så er de der. Kanskje på den måten man ikke blir glemt. Frøken Finkel. Ja, så... Kjenner de meg? Trøbbel hjemme. Jeg måtte handle på veien nå. Og tror du at Solveig tar med seg ungen på jobben? Da? Ja, men sønnen din kunne ikke han passe. Kan ikke plage Geir Roe med alltingen heller? Han har nok å stri med han, ikke har han jobb eller noe. Kanskje var det her skuespilleren virkelig tok form. De mange gangene hun som 12-åring gikk alene opp trappene til salen i Nasjonalgalleriet, og rett bort til et helt spesielt bilde av Munch. Fantastisk. Se på det uttrykket. Jeg var 12 år. Jeg tenkte på at det var noe som lignet på noe som jeg kjente. Og hadde i meg, som jeg ikke visste hva var. Og det var skuespilleren i seg hun ikke hadde oppdaget ennå. Fantasiens verden ble hennes teaterskole. Hun ikke så streng som hun ser ut. Jeg tror hun jeg vet ikke om hun enke. Det er mulig hun er det. Inspirasjonen var kunsten hun opplevde og menneskene hun møtte, mens hun vokste opp på 17 kvadratmeter med mor og bror. Hvordan var det å være skilsmissebarn i 1935? Jeg var jo 5 år når de skilte, når moren min skilte seg. Jeg har vært stolt på bestandig. Jeg har hatt kanskje mer ansvar enn mange andre. Og det har gjort også sitt til at jeg ville ha mindre ansvar når jeg ble mer voksen. Det det som jeg synes er best ved livet mitt. At jeg har ikke gått og latt ting skje med meg som jeg ikke har villet. Fra deg, Lili Marlin. Fra deg, Lili Marlin. Hva for en klovn er jeg? Om jeg forelsket meg, så var det bare i meg selv. Jeg vandret min egen vei. Det jo en av de største vi har hatt. Selveste Rolf Hus Nilsen. Ja, det går ikke upåvirket hen. For han var jo ikke bare kollega, men også bestevennen vår. Sånn ja, vi ser. Skal vi prøve en sving litt lenger nede her, Lisa? Ja. Ut med pilen da, fru Svensen. Ut med pilen. Ja. Det var askebegene, det jo. Det var askebegene, fru Svensen. Det var høydepunktet i livet. Det var å gå på kino og første møte med Chaplin. Det var så utrolig at noen kunne skifte så brått og bli så mange og så hele tiden bevare det. Som gjorde at du aldri tvilte på noen av de menneskene han var. Jeg har sett mye norsk film som du har spilt. Hvem har du det? Ja, jeg har det. Ha det godt, gå pent i dag. Kontraster bakteppet for livet hennes. Hun ser klart at det ikke alltid lett å vite hvilken vei det vipper for det enkelte mennesket. Derfor hun så glad i selgerne av bladet Erlik Oslo. Forrige måned hadde de henne på forsiden. Jeg
jeg leste ikke så mange som når du var fortsatt. Det var veldig mange som kjøpte. Nei, men så hyggelig. Det er jo bare ordentlig folk her. Det er noe med den... Når du har vært igjennom så mye som disse folka her, så er det mye klokt som kommer ut. Det står jo i blad, ja, 81 år, jeg trodde man hadde sier feil, for det ser jo ikke en dag ut over 55. Du, der var han helt, har du vært øyesyn? For Elsa Lystad har det vært viktig at humor og alvor har gått hånd i hånd. Pass på det. I sitt liv som Elsa.